got nothing to lose. I know you're thinking it too. Hallo dere, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. Woohoo! Som du ser, så ikke jeg hjemme nå. Jeg på Island, og nå sitter jeg her faktisk helt alene, fordi de jeg her med, de har dratt og badet. Men jeg kan ikke det, eller jeg hadde ikke så veldig lyst til det, fordi Tante Rød tok seg litt av sviptur innom, ser du. I går så var vi på Sletwalk, og på en sånn liten sånn gathering med vennene til Alex. I morgen så skal vi på Blue Lagoon. Jeg håper at Tante Rød stikker hurtig, sånn at jeg kan bade i Blue Lagoon. Forresten så skal jeg bare informere om det på YouTube også, selv om jeg har sagt det på Snapchat. Men det bare cirka 2000 stykker av dere som har meg på Snap. Så igjen, du burde virkelig adde meg der hvis du vil få med deg sånne type ting da. Det kom ikke noe forsvinningsfredag nå som var. Og det rett og slett fordi at før jeg dro til Island, så var det skikkelig hektisk, så jeg rakk rett og slett ikke å filme det. Og det beklager jeg veldig for, men sånn ble det. Men jeg sitter faktisk akkurat nå og planlegger to sånne saker. Når de borte, så tenkte jeg at da kan jeg i hvert fall benytte den tiden til å jobbe litt. Så jeg jobber med saken nå. Jeg jobber med to stykker, fordi jeg skal laste opp to forsvinningsfredager nå som kommer, holdt jeg på å si, når jeg kommer hjem. Så det kommer to forsvinningsfredager på en uke, sånn at jeg tar igjen for den videoen jeg misset da. I hvert fall, jeg tror jeg bare setter inn litt klipp og sånt av det vi har gjort hittil. Det bitte lille jeg har vlogget. Og så kommer jeg tilbake igjen etter det. Hva skal vi nå, Alex? Det tok noe så kjapt. Nå skal vi på Sletwalk. Hvor er han? Ok, nå vi faktisk midt in the town of Reykjavik. Where should we run to? We got the road in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay. I hit you back and now you're overreacting. Shut the fuck up right now and let me breathe. Shut the fuck up right now, let me do my thing. Nå vi i Blue Lagoon. Here it is. Klokken nå 3:26. Hvor lenge har vi vært her nå? To timer? Snart to timer. Ok, hello! Nå har vi vært i The Blue Lagoon ganske lenge. Blå lagoon. I den blå lagunen. Og nå sitter vi egentlig bare i en sånn relaxing area shit. Og vi har tatt litt kule bilder. Og vi skal ta litt kule bilder til. Because we need it for the gram. Det veldig fint her, og jeg tenker å vlogge litt sånn at dere får litt sånn sneak peek på hvordan det her. Og Alex is coosing her. Yes. Goddammit. Du bare ligger og chiller. It feels good to be a gangster. Fick du på film? What? Won't you stop before I baptize you? What are you doing? Det går ikke med krøller. Så nå har vi vært og sett på Geysir. Kameraet mitt holder på å dø nå, så hvis jeg ikke får vlogget noe mer, så er det derfor. RIP. Ok, ha det. Si det en gang til. Hamburgere, bullar, tomasjer. Eller burger joint, som vi sier i Norge. Tommy's burger joint.